med Costa Rica kvalifisert til VM. Men de har funnet Høyland bedre, og hjørnesparket kommer. Og skuddet. Ja, går I mål, og det et langskudd. Og det Rindarøy, så vidt jeg kan se, som fører Molde I ledelsen her. Ja, det var et langskudd, og ikke spesielt godt keeperarbeid, spør du meg, Tom Nordli. Bare for å nevne det. Her kommer skuddet. Og det går I mål! Det Mix som skårer, og det 1-1. Bare vel minutt etterpå skårer Mix, og vi har fått den opptakten vi skulle ha. Og dette var I hvert fall ikke noe keepertabbe. Det var et skudd klistret omtrent oppe I krysset. 1-1 på Ullevål. Se her Mikkelsen, og driver triksen litt, og legger den ut til Diskerud. Som lapper til I motsatt kryss. En fantastisk scoring. Vi får den innoverskuddet, og den går I mål, og Rosenborg leder med 2-1, og det Tore Reginiussen, midtstopperen, som skårer. 2-1 Rosenborg etter en dødballsituasjon. Det vi ser her innoverskudd, Reginiussen på første, med så vidt der nå. Arne Hoseth vil ikke ha en kort variant, den lange kommer mot motsatt. Det veldig bra slått, og det mål! Det utegnet med Berge. Jo Inge Berge, en fantastisk volley. I et av de flotteste vi har sett I en cupfinale. På direkten I mål, og det står 2-2. Feilvent Jo Inge Berge, en fantastisk prestasjon. Halvvent der. Eller det over. Hoseth som skyter I mål. Fantastisk. Hoseth, en mann for de store begivenheter. Skåret 2 I semifinalen, og skårer det viktige 3-2-målet nå. Magne Hoseth. Fantastisk ut over muren, men det lov å hoppe Jonas Svensson og Shebuke. Men det et fantastisk skudd nede I hjørnet for... Berge kommer, dette gjør han godt, skjermer ballen fint. Og på grensen til straffespark, hadde han falt der, så kunne det vært straffespark. Og ballen går I mål, og kampen avgjort, og det Høyland. Det Høyland som kom inn, som skårer og avgjør cupfinalen 2013. Og da må vi vel kunne si at Ole Gunnar Solskjær var heldig og dyktig med det byttet. Ja, og, men sånn som de presset Yamasommen, her ser vi det. Høyland vil få nesten straffe. Han opp igjen, vinner en ball. Han gir seg ikke og får igjen for sin aggressive spillestille. Han prøvde ikke å filme til seg straffespark her. Og det en fighter-goal. Men som jeg sa før det, jeg sa at Molde ville hatt den tredje midtstoppen, og så skårer de akkurat da. Men, for de har jo satt Reginiussen opp på topp I Rosenborg.